Hei, jeg heter Pål Sigvaldsen og jobber I 3C Technology I Lier, utenfor Drammen, som en partnerbedrift til AGS. Vi har nettopp flyttet inn I nye lokaler og I dag 8 ansatte som jobber veldig geografisk spredt over hele landet. Vi har kunder og vi har partnere over hele Skandinavia, så for oss kommunikasjon litt på tvers av geografiske grenser ganske så essensielt. 3C Technology et selskap som jobber med å lage gode løsninger for møterom hos kunder. Det vil si at vi integrerer lyd og bilde for å lage brukervennlige og driftssikre løsninger. Grunnen til at vi valgte å begynne med skybaserte tjenester var jo at vi jobber veldig spredt. Vi har både ansatte og partnere og kunder som spredt over primært hele Norge, men også rundt I Skandinavia. Og vi jobber ganske teknisk avansert I en måte det vi leder av. Så vi var avhengige av å synkronisere først og fremst mailen vår på flere plattformer. Da valgte vi å gå inn på en avtale med Exchange I Sky, sånn at vi fikk synkronisert mailen på alle telefoner og iPhones og tablets og PC-er vi brukte. Og det har vi tatt I bruk nå I et par år. I etterkant av det så har vi også utviklet en stadig mer kjærlig bruk av Lynk, som vi sitter med på hjemmekontor og som vi sitter med på kontoret, og vi bruker også ut av huset. Når vi sitter og jobber med nye prosjekter, så sitter vi gjerne og samarbeider med både kunder og partnere via Lynk, og vi deler informasjon, vi gjør notasjoner på begge sider av bordet, og vi bruker det som en videokonferanseløsning med delt informasjon. Vi ser også det I hverdagen vår at Lynk-løsninger blir stadig mer integrert I møterommene vi leverer. Vi har holdt på I alle år med videokonferanse, men løsningene I dag ofte mer basert på en PC og Lynk enn det på fullblods videokonferanseløsninger. Så vi avhengige av å integrere det og bruke det også mot kundene og integrere det I de løsningene vi bygger for kundene våre. Og så har vi sett de siste årene et ganske kraftig og klart skille mot Lynk-løsninger som overtar. Og det gjelder også innenfor mindre bedrifter som bare har ett møterom, men hvor man på farten rundt omkring og trenger å ha kommunikasjon med bilde og lyd, og ikke minst å dele notater. Så I de løsningene vi leverer I dag, så ser vi ofte at Lynk integreres I møterommet. Man bruker interaktive skjermer, interaktive tavler, og man deler det man gjør live med de andre ansatte og med samarbeidspartnere, uansett hvor de befinner seg. Vi ser jo I dag at Lynk som tjeneste både en billig og effektiv måte for små bedrifter som oss, og for veldig, veldig mange av kundene våre, til å ta ny innovativ teknologi I bruk. Office 365, skytjenester og Lynk en innovasjonsløsning som fungerer fantastisk bra for en liten bedrift som oss, og sikkert for enormt mange andre bedrifter av samme størrelse og større og mindre. Det rimelig å ta I bruk, det lett å komme inn på, og vi ser veldig fram til å fortsette med innovative løsninger, både for oss, for våre kunder, og som leverandør, og for samarbeidspartnere. Så vi gleder oss til et fortsatt spennende samarbeid med AGS, og her tror jeg vi kan bare avslutte med tommel opp for Office 365.